cool through there. Yeah. Det kan se ut som det noe regn på kanten på andre siden her. Det der skuddet her har pekt nå på masse regn. 50. 50 regn, ja. Men ikke nok med det. For at du vet, jeg sprang bortover, eller gikk bortover her, så du det eller? Nei. Men du ser, først gikk jeg bortover sånn. Vinden blåste den veien der, ikke sant, hele tiden. Så kom jeg helt bort på fjelltoppen bortover her, ser du? Langt borti her. Damn. It's snowing or it's slush. It's pretty rough wind. It's about 10 meters.
and it's 1 degree Celsius plus, and it's snowing slash raining. It comes pretty quick. So yes, I'm nowhere to find shelter here, so only have this this one. It's damn, it's snowing. This bag and hope for better weather later on.
Thank you.